Nei, det var også Klås Barbakken. Ja, det var, de var sterkeste laget, så jeg var jo sikker på at vi kom til å slite skikkelig for Kare, men vi hadde et sterkt lag som jobbet knallhardt, og jeg selv var brukbar i beina, så da gikk det bra til slutt. Nei, det ble jo kjørt knallhardt fra første meter, og jeg skjønte at Barbakken hadde tenkt å prøve å kjøre oss av fortest mulig, og det klarte jeg nesten, så havnet jeg alene brudd sammen med fire fra Sparebanken og to til, og da var det innmari tungt, for da kjørte de jo vekselsvis støting, så da var jeg skikkelig sliten. Så kom feltet og tok oss igjen, og da fikk jeg hvile litt da. Men alle rundene her var jeg innmari sliten, så jeg var så vidt jeg hang med over kanten.